Det finns en nettsida som jobber, der du kan jobbe med pendel selv. Og her har jeg tatt frem den sida. Her står det på engelsk. Du kan også finne det på norsk. Men jeg tror den norske sida virker ikke helt som den skal. På jordkloden vår, så har vi, på overflaten av jordkloden, så har vi en gravitasjon. Altså en kraft som trekker nedover. Som er på 9,81 meter per sekund i andre. Og det er veldig viktig. Det er den du bruker når du skal prøve å se om simulatoren her stemmer overens med de resultatene som vi har fått. Og så har jeg satt massen her til 0,2 kilo, og det er den som er massen til det der stållånet som jeg brukte. Og så setter jeg lengden til 50 cm her til å begynne med. Så tar jeg frem stoppeklokka og setter den på spillet. Når jeg trykker play der, så begynner pendelen å gå, og klokka begynner også å gå samtidig. Så kan vi jo telle her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Bommer litt, men ser du. Her, når det er 50 cm lang tråd, så får vi litt over 14 sekunder. Og det stemmer jo overens med resultatene i hvert fall jeg har, og i hvert fall mange har fått. Så det vi kan gjøre da, det er å krympe tråden til 30 cm. Se om vi får omkring 50 grader. Se om vi får omkring samme resultat der også. Der var resultatet litt over 11 sekunder. Husk, trykk på play der, og så på play her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Det var litt for sent. Du ser 11, 27. Litt over 11, altså. Så prøver vi å ta tråden ned til det som jeg fikk som resultat i hvert fall, 23 cm. Den her opp til 50 grader. Nullstill klokka og start den. Så er vi gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. På 10 der så ser du at jeg får 70 sekunder. Du så at det gikk litt over tida, så 3 cm er kanskje litt for lite. Så vi prøver 24 nå. Husk på at det her er jo bare en simulator. Det er resultatet du har fått som teller. Ikke denne simulatoren her. Og så prøver vi igjen. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ser du at jeg får 9,88. Prøver 25. Så drar vi den her opp til 50 grader. Stil klokka. Start den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 og 10. Hvor 10,13. Så jeg vil jo tro at 23, 24, 25 centimeter omtrent der vil det riktige resultatet være. Men, så det spørs jo hvordan du har målt lengden på tråden, altså. Til å gi feil på hvis dere har målt tråden litt forskjellig fra det man ser her, men allikevel har fått riktig resultat flere ganger, altså rundt 10 sekunder.
Det går an å leke seg litt mer med den her. Man kan for eksempel flytte seg til en annen plass. Vi kan gå til månen her. Månen har cirka en sjettedel av gravitasjonen til jordkloden. Hvis vi nullstiller her og starter klokka, og så prøver å dra den opp til 50 cm, så skulle det ta litt over 14 sekunder på jorda. Vi ser hva som skjer på månen. 4 sekunder på månen, og på jorda tok det 14. Da flytter vi oss til Jupiter, som er en stor planet. Så kan vi dra den her opp til 50. Neste klokka starter, og så setter vi i gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10. Ser du at selv om tråden er 50 cm, så tar det ikke 10 sekunder for den å gå 10 ganger frem og tilbake. Så Jupiter har mye sterkere gravitasjon enn jorda. Vi kan gå tilbake til jorda, så kan vi se om tyngden til loddet har betydning. Vi hadde jo nå et lodd på 20 gram, 0,20 kilo. Hvis vi nå øker det her opp til en halv, eller la oss si 200 gram. Nei, hva sier jeg? Vi øker det opp til en kilo. Se om det har noe betydning. På 14,21, selv om loddet er mye tyngre enn det vi prøvde på først, så det viser at det har ikke betydning hvor tungt loddet er. Men det er klart at gravitasjonskraften har stor betydning. Prøv å gå helt ned til 0,1 kilo. Det er jo 100 gram. De loddene vi har brukt, de er jo egentlig mye lettere enn alt det her. Så skal vi være klar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. 14,30. Du ser at det er ikke tyngden til loddet som avgjør. Så kan vi se om det er vinkelen. Vi kan ta vinkelen ned bare til 25 grader her. Så kan vi sette loddet til 200 gram, sånn som vi hadde i begynnelsen. Stil klokka starte på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. 13,68. Ja, kanskje. Kanskje det har litt å si det der med. Vi prøver med en større vinkel, vi prøver med 70 grader. Nullstill klokka, start, og
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15,0. Det ser faktisk ut som det har bittelitt å si hvor stor vinkel det har. Men det helt klart at det har mye mindre å si enn lengt I tråden. Så hvis jeg gjør tråden nu til, går til 50 grader igjen, og så har vi en tråd på 1 meter her. Så skal det her ta mye lengre tid for det, det låter å gå frem og tilbake. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Da tar det 20 sekunder. Så det som de fleste har merket seg, lengden på tråden som har mest å si. Det var resultatet av det forsøket. Om dere fikk til nøyaktig det der med svingetiden ble et sekund. Jeg tror de fleste fikk det til, men om dere fikk akkurat samme resultat som meg, det ikke så fremkelig. Det viktigste at dere fikk prøvd dere frem og fikk kontrollert at dere fikk et svingetid som var rundt et sekund for en svingetid.